Utøvelse av profesjon bygger på kunnskap. Profesjonen den må være involvert i forskning for at det skal ha god kvalitet og for at den skal være oppdatert. Det er viktig med oppdatert kunnskap fordi profesjonen hele tiden utvikler seg, og derfor er det nødvendig at kunnskap og profesjon kan holde følge. For at forskningen skal være til å stole på, så må vi ha kunnskap om gode forskningsmetoder. Sykepleierprofesjonen den forsker på pasientens eller brukerens eller mottakerens behov. Sykepleierens eller den som utøver profesjonen sin kompetanse og selve profesjonsutdanningen. En profesjonsutøver har den kompetansen som skal til for å kunne bruke kunnskap på en systematisk måte i sin yrkesutøvelse. Man kan da si at profesjonsutøvelse er en praksis forstått som anvendt kunnskap. En profesjonsutøver må kjenne til de ulike metodene som gjelder for bruk av ulike typer kunnskap. Da snakker vi om forskningskunnskap, brukerkunnskap, erfaringskunnskap. Og det er veldig viktig da at yrkesutøvelsen ikke er basert på synsing, antakelser og fortolkninger, men at den da er basert på denne kunnskapen. Og dette er da nødvendig for å gi den best mulige hjelp til de som trenger det.